Anvendt statistikk. Vi er nå på kapittel 5 og ser på kontinuerlige stokastiske variabler. Vi skal nå se på eksponensialfordelingen. Og som vanlig, vi deler inn fordelingen i diskret og kontinuerlige fordelinger. Og vår eksponensialfordeling, den er kontinuerlig. Og den er altså på høyre side her, og vi skriver det x av lambda på denne måten. En kommentar. Eksponensialfordelingen, den er knyttet til Poisson-prosesser. Og dersom vi har en Poisson-prosess, så vil tiden det tar før første hendelse inntreffer være eksponensialfordelt. Så det er det som er eksponensialfordeling. Hvor lang tid må vi vente før første hendelse i en Poisson-prosess inntreffer? Så la oss da definere en eksponensialfordeling. Hvis n av t er da antall hendelser som skjer i løpet av tida t, og la det være en Poisson-prosess som beskrevet da med en rate parameter lambda. X betegner da tidspunktet, altså x er en tid. Tidspunktet når det første hendelsen i denne Poisson-prosessen inntreffer, det vil si x-en er den minste tida, slik at antall hendelser er 1. Så dette her er en litt teknisk måte å si på at x er bare det tidspunktet det tar før første hendelse i en Poisson-prosess inntreffer. Da sier vi at x er eksponensialfordelt med parameteren lambda, og x er som sagt da enheten for x er da tid. Så eksponensialfordeling, den har altså én parameter som er lambda. Vi skriver at den stokastiske variabelen er da utstyrt med eksponensialfordeling med den parameteren lambda. Og vi krever da at lambdaen er en positiv, ekte positiv rate, så vi snakker om da for eksempel antall biler som passerer et lyskryss per minutt, og det må jo være ekte, det er nødt til å være en positiv størrelse. Tolkningen av lambda, det er altså en rate som sier noe om hyppigheten til en hendelse i en Poisson-prosess, hvor hyppig den forekommer. Og eksponensialfordelingen, det er den kontinuerlige analogien til en geometrisk fordeling. Og geometrisk fordeling, det er altså å modellere hvor mange forsøk vi trenger, vi må ha for å ha det første vind i en Bernoulli forsøksrekke. La meg prøve å oppsummere alt det som ble sagt nå, for det her var litt mye på en gang. La oss aller først si det at i det diskrete tilfellet, så har vi en Poisson-prosess. Og hvis den stokastiske variabel er Poisson-fordelt, så ser vi at den skrives med Poi lambda, sånn som dette her. Det sier noe om hvor mange hendelser som inntreffer i et gitt tidspunkt. Men hvis vi da ønsker eksponensialfordelingen, den sier hvor lang tid det tar før første hendelse inntreffer, så den, og sier at tid er en kontinuerlig størrelse, så er altså den tilhørende eksponensialfordelingen en kontinuerlig fordeling. Og legg merke til det at en lambdaen der og en lambdaen der, det er den samme. Så da ser vi at eksponensialfordelingen sier hvor lang tid tar det før det første hendelsen skjer i en Poisson-prosess. Så da ser vi at den diskrete Poisson-prosessen, den er da koblet til eksponensialfordelingen. Man sier at eksponensialfordelingen sier noe om tidspunktet, altså tida det tar før første hendelse inntreffer, så er det kontinuerlig, selv om Poisson-prosessen og Poisson-fordelingen er diskret. La oss nå se på hva vi sier i den nederste kommentaren her nå. Den sier at i analogi med det her, så har vi også at i det diskret tilfellet, og nå ser vi kun på diskret, nemlig at når vi har da en Bernoulli forsøksrekke, der det er enten ja eller nei, da, det er en ja-nei-situasjon, der vi ser at P er da suksessannsynligheten, eller vinnersannsynligheten. Og den har også en tilhørende, kan du si da, sannsynlighetsfordeling, som er da geometrisk
med en samme suksessansynligheten her nå, og der den geometriske fordelingen, den sier hvor mange forsøk vi trenger, og den er da diskret, den geometriske her, for det vil si hvor mange forsøk vi trenger, før vi får vår første vinn i Bernoulli-forskningsrekke. Så på en måte at Bernoulli går over til geometri i det diskret tilfellet, det er da helt tilsvarende har vi her nå, der vi i det diskret tilfellet har en Poisson-fordeling eller Poisson-prosess, og den tilhørende opptellingen, eller i tid i den sammenheng, er da en eksponensialfunksjon. Så det er liksom en analogi da, i den sammenheng her. Håper det var mer oppklarende enn forvirrende. Så ser vi også at eksponensialfordelingen, den blir ofte brukt på levetida for produkt. Og la oss ta et eksempel på akkurat det, levetida et produkt, slik at vi konkretiserer dette her litt mer. Men før det, en setning. En stokastisk variabel er eksponensialfordelt, da er den punktsannsynligheten, nei, den sannsynlighetstettheten gitt ved denne fordelingen, og forventningsverdien er 1 over lambda, og variansen er 1 over lambda i andre. Bevis. La oss ta forventningen først. Vi har da at det her er altså forventningsverdien helt generelt i det diskrete tilfellet, i det kontinuerlige tilfellet, mener jeg. Og når vi da setter inn, får den her inn her nå, da setter vi inn den, og regner på her nå og gjør litt utregninger. Og da hopper jeg over her, men det er litt mellomsteg akkurat den siste overgangen der, da får vi 1 over lambda. Men det viktige er at siden vi kjenner den der, så er det bare i anførselstegn å putte inn i integralet og regne ut, og vi får 1 over lambda. Helt tilsvarende så får vi for varians, at variansen er generelt i det kontinuerlige tilfellet gitt ved denne formelen her nå, altså det er avviket i kvadrat vekta med en tetthetsfunksjon. Og så igjen da, så setter vi inn da et uttrykk vi har, eksplisitt uttrykk vi har for tetthetsfunksjonen, regnet ut, satt altså den her inn her nå, og igjen så må vi gjøre litt matematiske regninger som vi hopper over i denne videoen her nå, men dere kan dere gjerne prøve dere på selv. Og når vi gjør litt regning, så får vi at det er 1 over lambda i andre. Så det her er altså den kumulative fordelingen, la oss se litt på det. Kumulative fordelingen til en Poisson-fordeling. Den er da kumulativ fordelingen, det er bare sannsynligheten for at x er mindre enn en, eller lik en eller annen viss verdi. Og det er litt regning å vise det, og jeg har ikke tenkt å gjøre det, derfor så bare skrive opp resultatet, at når vi setter inn og regner ut det her, så får vi dette som resultat. Vi vil bare vise dere hvordan vi gjør det i prinsipp, vi skal ikke gjøre det i detalj, at en kumulativ fordeling i det kontinuerlige tilfellet, det er lik integralet fra minus uendelig og opp til en verdi x, av f av x av t, det er t. Og vi bare integrerer det fra minus uendelig og opp til x, så det er x-avhengig her nå. Og bare en liten sånn bagatell, hvorfor skriver vi t her nå da, og t der nå da, og ikke integrerer over x? Jo, det er bare for å få en, t er bare en såkalt dømmevariabel, eller en integrasjonsvariabel her nå. Så det er litt sånn teknisk fra matematikkens verden. Og så når vi setter inn det her nå og gjør litt av en regning, da får vi at det her blir 1 minus, og så setter vi inn da for den karen her, for dette vet vi er lambda ganger e opphøyd i minus lambda ganger t. Og så setter vi inn og gjør det integralet der, det har jeg ikke tenkt å gjøre noe, men da får vi det 1 minus lambda t, sånn som dette her, lambda x mener jeg, for det er en funksjon av x. Og da ser vi at denne karen her, det er det samme som uttrykket som vi har fått der nå. Så detaljene på det her, gjør det gjerne, men jeg hopper over det akkurat i denne videoen. Når vi da plotter denne kumulative sannsynligheten, så ser vi at den også, som jeg har sagt, går opp til 1 for store x, og nå plotter jeg det for når raten er en halv. Det er da lambda-parameteren her. Så tar vi også den faktiske tetthetsfunksjonen og plotter den. Den er også veldig interessant å se på. Den ser sånn som dette ut, slik at det er stor sannsynlighet i starten, og så går den mer og mer nedover, såkalt eksponensiell decay. Og hvis vi tenker oss litt om,
Det er hvor lang tid tar det før første hendelse inntreffer. Jo, for eksempel da, hvis vi er på en veldig trafikert vei, så er det jo stor sannsynlighet at det kommer en bil veldig raskt og kjører ned hvis det er en veldig trafikert vei. Hvis det tar det over, og det er veldig lite sannsynlighet at den første hendelsen, at den første bilen kommer forbi krysset, når vi står der ved tida tidspunktet til lik null, at det tar veldig lang tid før det kommer en bil. Slik at jo, at vi må vente veldig lenge, det er da såkalt eksponensielt liten sannsynlighet for. Så det er størst sannsynlig at det inntreffer ganske tidlig her nå, og at sannsynligheten da når x-en, altså tidspunktet vi er nødt til å vente, blir veldig lang, da blir altså den tilhørende sannsynligheten veldig liten. Vi skal ta et eksempel på det der det blir mer konkret og ikke så generelt abstrakt som akkurat dette. Men legg merke til formen på den her, at den går nedover ganske bratt. Det er hovedpoenget, og at den er størst i starten og blir mindre etter hvert som tida går. Hvis vi nå tar en annen parameter, lambda lik 1, så ser vi at da går den kumulative sannsynligheten raskere mot 1, og den her starter høyere opp, men går også da raskere ned mot 0. Hvis vi tar enda en større verdi, lambda lik 1,5, så ser vi at den kumulative sannsynligheten går enda raskere mot 1, og hun starter enda høyere opp, og den går enda raskere ned mot 0. Så det er på en måte den veien det går, og da har vi sett hvordan følsomheten og hvordan variasjonen er med parameteren lambda, der lambda er altså en rate. Det kan være da per tid, som vi har sett veldig mye på, eller per sted. Nå kommer vi til eksempelet som vi har annonsert tidligere, nemlig med lyspære. Vi skal se på levetiden til lyspære. Og la x da være levetiden til lyspæret målt i antall måneder. Og la oss anta at raten da er 1 over b, og ofte skriver vi raten som 1 over beta, der beta i dette tilfellet er da 30 måneder. Slik at ofte en rate skrives ofte slik, rate er lik 1 over levetid. Og da ser vi her at raten vår er da 1/30, mens levetiden er da 30. Så i vårt tilfelle så har vi da at lambda er lik 1 over 30. Beta er da forventet levetid, er altså 30 måneder for den aktuelle lyspæra. Så lambda som er 1 over 30 da, er raten, altså hvor ofte den komponenten dør ut. Og det blir 1 over 30 er da et lite tall, kan du si. Så det er da, den dør ikke ut så veldig ofte da, den dør ikke ut så veldig raskt, en sånn lyspære. Spørsmål da. Hva er forventet levetid for lyspæra? Løsning. Vi skal nå regne ut forventningsverdien, men vi har jo et eksplisitt uttrykk for det, siden vi vet at x-en er eksponensialfordelt med en rate lambda. Så da vet vi utifra det her, at dette er bare 1 over lambda, så skriv først opp bokstavene. Deretter så setter du at lambda er 1 over beta. Med andre ord, da er det her bare beta. Er nå, hvordan fikk jeg til det? Jo, i gang med beta oppe og beta nede. Og da stryker vi den betaen mot den betaen. For 1 over 1 over beta, sånn som dette, det er da beta der, ganger beta der. Og da får jeg er lik, den strykes mot den, og jeg står igjen bare med den øverste blåe betaen da. Så det er det som har skjedd i overgangen derifra til dit. Og det vet vi var 30 måneder, det var levetiden. B. Hva blir kumulativ fordeling til x? Løsning. Jo, da vet vi igjen at x er eksponensialfordelt, og at denne er da sannsynlighetstettheten. Og da vet vi fra tidligere at vi fant denne her nå. Det bare argumenterte vi for, og vi viste også hvordan vi i prinsipp skulle finne denne. Så den kan vi bare skrive opp i en sånn oppgave som dette her uten videre. Og så setter vi inn da, bare for at lambda var lik 1 over 30 i vårt tilfelle, så setter vi det inn dit nå, og da får vi at dette er det uttrykket vi har for kumulativ fordeling. Legg merke til det at her er det en oppgave vi spør om, der vi skal få et generelt uttrykk for den kumulative fordelingen. Vi spør ikke om en spesifikk verdi for x, og siden vi ikke gjør det,
en sånn spesifikk verdi av x, så må vi skrive det bare for en generell x, der x'en inngår der, både på høyre og venstre siden. Så det er sånn vi må tolke oppgavene. Hva er kumulativ fordeling for x? Hva er ikke noe spesifisert? Ja, da må vi finne den generelle formelen for den kumulative fordelingen i det tilfellet her, når beta er da lik, eller som vi står her, at lambda er da lik 1 over 30. Oppgave C. Regn ut sannsynligheten for at levetiden til pæra er større enn 20 måneder. Løsning. Sannsynligheten for at x'en er større enn 20 er det samme som 1 minus sannsynligheten for at x er mindre eller lik 20. Hvorfor er det sånn som dette? Jo, vi bruker komplementærsetninga. Og komplementærsetninga, den sier følgende ting. Komplementær setning. Den er basert på det faktum at enhver gyldig sannsynlighetsfordeling er normert. Så vi kan si da at sannsynligheten for at x, nå bare tar litt ekstra ut fra oppgaven, som vi nå tar en liten digresjon. X er mindre eller lik 20, pluss sannsynligheten for at x er større enn 20. Det må summeres opp til 1 for enhver gyldig sannsynlighetsfordeling. Fordi enten så er det da x'en mindre enn lik 20, eller større enn 20. Det spenner da over hele, alle mulige verdier for x. Så sånn må det være for det er bare en gyldig sannsynlighetsfordeling. Da kan vi ta og sette denne her over på andre siden. Og hvis vi gjør det, så står vi igjen med denne. Nemlig vi får da p av x er større enn 20, er lik. Og så er den eneren der da, den er jo der fortsatt, minus. Men når vi setter den over da, så får vi da den røde her, blir x da mindre eller lik 20, sånn som dette her, når vi har satt den her over på andre siden. Og da ser vi at dette uttrykket her, det er ingenting annet enn dette uttrykket her nå. Så det er komplementsetninga vi bruker til det her, og dette her er en digresjon som du ikke er nødt til å ha med for å løse en oppgave her, men det er veldig sunt å gjøre det den første gangen du løser den type oppgaver slik at du får det i blodet, og så etter hvert som du får det inn, så kan du da gå rett på sak her nå. Men når det gjelder den konkrete oppgaven her, så er dette nok å gjøre i dette tilfellet. Da ser vi at denne her, sannsynligheten for at x er mindre enn en konstant tall, det er jo det som er den kumulative fordelingen. Men den har vi jo allerede regnet ut, og den var kumulative fordelingen, var dette her. Så da bare setter vi den inn dit nå, for vi har brukt et resultat som vi hadde fra en tidligere deloppgave. Sett altså den der inn hit nå, og da må vi ha parentes her. Og da ser vi at den eneren der og den eneren der kansellerer. Minus ganger minus gir pluss. Og det som overlever da er bare eksponensialfunksjonen. Med andre ord, det er bare denne som overlever her nå. Så setter vi inn tallene, og fordi vi har at lambda vår var 1 over 30, og så skulle vi regne ut da for x lik 20, så vi setter x lik 20 der. Og lambda lik 1 over 30, setter inn på kalkulator, og får altså 51%. Så det betyr at sannsynligheten for at levetiden til lyspæra er mer enn 20 måneder, det er da lik 51,34%. Oppgave D. Regn ut sannsynligheten for at levetiden er mindre enn 20 måneder, eller større eller lik 40 måneder. Løsning. Da ser vi at den sannsynligheten som vi skal regne ut, den bare skriver vi opp igjen her nå, så dette er samme uttrykket. Men denne her kan vi da skrive på følgende måte. Via den generelle addisjonssetningen så ser vi at når vi har helt analogt da, så er det bare en representasjon via eksponensialfunksjonen, nei, via stokastiske variabler. Her er en representasjon av addisjonssetningen via mengder. Men da ser vi at her så vi på tall som A eller B, det er lik PA alene pluss PB alene minus overlappen. Men vi ser jo at A og B er disjunkte, det betyr at de overlapper ikke her, for at når du x'en er mindre enn 20, eller x'en er større enn 40, så er det ikke noe overlapp mellom dem. Så vi kan se på det her som to uavhengige
Ja, tilsvarende analogt her da, med to uavhengige begivenheter. Så da blir det bare P av A alene. Altså, den der blir tilsvaret denne, og den tilsvarer denne, fordi at her har vi disjunkte begivenheter, kan vi si, så den gir ikke bidrag. Så derfor så blir den der eller-sannsynligheten her, det blir bare en sum av to, men da må vi huske på at vi har nå sjekket at denne og denne er da, kan si, disjunkt, altså de ikke overlapper. Så da ser vi at da bruker vi igjen da, at den der er det samme som 1 minus p av x mindre enn 20, og det kan vi gjøre fordi at vi bruker igjen komplementsetninga, sånn som i stad, tar ikke flere detaljer der nå, og dette er nok å gjøre, og nok mellomregning om dere gjør den type oppgaver. Og den der hadde vi jo fra forrige oppgave, eller hadde vi også regnet ut tidligere, vi kan regne ut den der og få 0,487. På denne, og så setter vi inn for denne, men med 40 der nå ser du, og da blir det 1 minus denne, for det har vi da regnet ut, og da ser vi at den stryk mot der, og den stryk mot der. Og denne da kan vi regne ut, og vi får 0,487, vi tar ikke detaljene på det her. Og da ser vi at når vi setter inn tallene her nå i kalkulator, så får vi 0,075. Så disse detaljene her, det gjør dere på kalkulator. Legg merke til en ting. Mer enn dette trenger vi ikke ha med når vi skal gjøre oppgaver. Du ser at vi starter med å bare skrive opp den formelen som oppgaven spør om. Så gjorde vi en ikke-triviell overgang her, der vi også henviste til den generelle addisjonssetningen, der den er representert via mengder. Deretter så brukte vi altså da komplementærsetningen i den overgangen der. Og så ser vi at da har vi også gjort litt mellomregninger her, for der ser vi at den der er jo den kumulative sannsynligheten som vi har regnet ut tidligere, så den som står inne i parentesen der, da bruker vi en delresultat som vi har gjort tidligere. Og så setter vi inn her, det tallet her nå, der må vi også sette inn litt tall og gjøre litt behind the scenes, men da får vi alle tallene der og setter dette inn i kalkulatoren og får dette tallet. Men legg merke til det, vi har altså her formler, altså bokstavformel. Og så kommer tallene til slutt. Tall til slutt. Det er sånn vi ønsker at dere løser oppgavene, for det er veldig ofte sånn at du går rett på tall, og det ønsker vi som regel ikke. Så ta den lærdommen med dere, det er viktig. Så la oss oppsummere denne videoen her. Vi har sett på fordelinger, som vi vet deles inn i diskret og kontinuerlige fordelinger. I det diskrete tilfellet så har vi tidligere sett på alle disse fordelingene her, men det vi ser på her i kontinuerlige tilfeller, og vi så først på, og den første kontinuerlige fordelingen vi så på var uniform, men det vi ser på i denne videoen her er eksponensialfordeling. Og da er vi eksponensialfordeling på den kontinuerlige siden av fordelingen. Så skal vi senere også se på de andre, som er da normalfordeling som er viktig, gammafordeling, kvadratfordeling og student-t-fordeling.